Det ser veldig enkelt ut når Kobayashi og Mix her setter ballen i nota, men dette er på høyt nivå. Det er på veldig høyt nivå, og det er en veldig vanskelig teknikk de bruker begge to. Og vi skal se her den første til Kobayashi her. Vi har sett han score lignende mål tidligere. Og det som er spesielt her at han tar ballen så høyt oppe når han skyter på volley, og for å kunne treffe gjennom ballen, da, senter av ballen, så må du altså ligge helt med balansen over sånn. Nå er jeg så gammel og stiv at jeg får ikke til. Men altså, du må høyere med beina, og så må du sparke rett igjennom senter av ballen. Og det er det han gjør her nå, hvis vi får se det en gang til. Se der hvordan han har kroppen. Ligger ikke vannrett, men nesten 45 grader. Foten veldig høyt, og så treffer han rett igjennom senter av ballen. Det der er topp, topp klass. Mm. Og der banker han inn med venstre. Tidligere har vi sett høyre beinet til Kobayashi. Da var han dratt ut som venstre midtbanespiller og kom inn i banen, og det var en suksess. Så var det unge Mix da, som skåret et herlig mål i Fredrikstad og ble matchvinner der. Ja, og han også bruker volley da, men en helt annen volleyteknikk. Han tar altså ballen ned på kassa, og så venter han til ballen går nesten helt ned i bakken før han skyter, og det er viktig. Skyter du for tidlig der, så blåser du den ballen over, men er du tålmodig og venter den nesten nå bakken, strak rist, og selv om han ligger bakover her, så får han da et treffpunkt som gjør at han får den duppen på ballen, som gjør at det er så vanskelig for keepere. Mm. Og det ser vi også da, i det bildet her. Der ser vi hvor langt han slipper den ballen. Han har ikke skutt enda. Den når nesten gresset. Han ligger bakover, og så strekker han rista seg godt. For det er det mange gjør feil når de blir stresset mot spillerne. Så blir de utålmodige, tør ikke å vente lenge nok. Ja, og det er noe av nøkkelen til de spillerne som er gode. De har balansen, de har roen. Og så har de naturligvis gjort dette noen ganger på trening. Men det at de får til kamp også, det er herlig å se på. Vi tar det som en selvfølge når de skårer sånne mål. Men det der er så vanskelig og så vakre skåringer at jeg kjenner det helt inne. Ja, Stokkelin, Diskerud, merk navnene de skårer på bestilling nå, ung gutta.